alle sammen. Og hjertelig velkommen til en ny video. Nei. Så jeg suger bokstavlig talt. Nei, slutt. Jeg suger i så mange ting. Jeg tenkte, hvorfor skal jeg sitte her og fremstå som at jeg kan alt? Altså, ikke at jeg gjør det, men jeg føler at jeg driter meg selv ganske mye ut på denne kanalen. Men hvorfor ikke gjøre det enda mer? Så jeg må veldig på do, så det er derfor jeg er litt sånn. Så jeg har skrevet opp noen ting som jeg suger bokstavlig talt på. Jeg tenker vi bare kjører i gang, ja. Let's go! Ja. Og krangle. Jeg suger ikke på bokstavlig talt å krangle, for det er jeg veldig god på. Men jeg suger på krangle ordentlig. En del av meg er sånn her. Kjempeflink. Diskutarant. Nei. Kjempeflink til å diskutere saklig. Holde seg saklig og ikke gå i personangrep. Og beholde seg til tema. Det er veldig flink på, føler jeg selv. Noen ganger hvertfall. Men også siden av meg. Jeg er så dårlig på å krangle og ikke bli sur. Og når jeg tenker på meg, så er jeg ganske flink til å krangle da. Men en del av meg sitter på PC-en. Og hvis det er en eller annen kommentar som irriterer meg. En sånn på en gruppe eller noe. Skal bare pirke på et eller annet. En på videoene mine, på bildene mitt. På en kommentar på Instagram i en gruppe. Det er sånn her. En liten kommentar som bare... Nei, hvis du gjør noe, må jeg på do. Jeg greier ikke med det. Jeg må på do. Back on track. Jo, hvor var jeg? Greia er at jeg blir veldig fort pissed off hvis det er folk som er bare ute etter å pirke på andre folk. Og er ute etter å krangle, og er ute etter å lage drama. Da blir jeg sånn... Shut up! Bye, Felicia! Bye, bye. Jeg suger bokstavlig talt på å snakke. Få snakke engelsk på direkten, altså. Hvis jeg er alene så går det veldig fint, jeg kan prate masse engelsk, og det kan høre så bra ut. Men hvis jeg bare plutselig skal svare på engelsk, eller prate med en på engelsk, eller et eller annet, da blir jeg sånn, hello, my name is Amalie, and I'm really good at English. Ja, men det er sånn, det er helt sjukt. Og da blir jeg veldig sånn, fordi jeg er en person som er veldig opptatt av å gjøre ting riktig, faktisk, hvis det er noe jeg bryr meg om. Så hvis jeg prater engelsk, og jeg driter meg ut, så blir det sånn, det blir bare helt forferdelig for meg. Jeg suger så forferdelig på å håndtere stress. Det som skjer, det er å håndtere stress. Og jeg har så mye å gjøre. Det er så mange skoleoppgaver. Det er masse YouTube, det er masse mail, det er masse ting jeg må gjøre. Det er masse andre ting jeg må øve på, som å få bilappen og andre ting. Det jeg egentlig ender med å gjøre, det er å ligge i senga mi og se på Netflix eller YouTube-videoer. Perfect solution for håndtering stress. Ja, nå fikk jeg nettopp melding av Synne, venninna mi. Noe jeg suger veldig på, er å ta på meg like sokker. Faktisk, i dag så har jeg et par like sokker. Men jeg går som regel med to forskjellige farger på sokkene hvis det ikke er flere hvite igjen. Fordi jeg er litt rotereier, og jeg har mistet alle sokkene mine nesten. Det eneste som redder meg i hverdagen egentlig med de sokkene er at jeg har hvite sokker. For da ser man ikke hvem at det er to forskjellige sokker egentlig. Jeg er veldig, veldig, veldig dårlig til å følge med på skolen generelt. Fordi det er så mye annet som er mye mer morsomt enn å sitte bak den skolebenken og være på skolen. Ja, kall meg dårlig forbilde hvis dere syns det at jeg ikke liker skolen. Ja, da skal jeg liksom late som at jeg liker skolen da, for at dere skal oppfatte at jeg er veldig flink på skolen. Det er jeg ikke. Jeg er ikke flink på skolen, men jeg er ikke dårlig, og jeg er ikke kjempebra. Jeg er midt i mellom. Det er at jeg vil bare bestå videregående. Jeg er ikke opptatt av å få bra karakterer som egentlig, fordi jeg vil bare stå videregående og fortsette med livet. Jeg skulle tatt med det, ja. Synes jeg egentlig ikke skal være et dårlig forbilde. Det viser bare at jeg er ekte med dere. Oh, yeah! Let's do that. En annen ting jeg er så himla forferdelig dårlig på. Spille fotball. Jeg gikk 2 måneder på fotball når jeg var 11 år, kanskje. Jeg ble sparket av ball i magen 5 ganger, og da sluttet jeg. Jeg har egentlig angst for baller. Altså fotballer, håndballer, alt sånt. Jeg har egentlig angst. Can't help it, you know. Det er bare sånn, du vet, når folk plukker ut en etter en på fotball, når man skal spille fotball, bare sånn, Thea, Christian, Julius, og så står jeg der bare. Jeg velger Kristoffer, og Nina, Jørgen, og Silje, Kristina, og Jakob, og ja, Amalie da. Ja. Som regel sånn det går, fordi jeg er så dårlig på fotball at det skulle ikke vært lov. En ting jeg i hvert fall er dårlig på, og noe jeg faktisk er veldig redd for, det er å ta telefonen eller ringe tilbake til folk jeg ikke vet hvem er. Det er sånn der, the Lord is testing me. Jeg hater det, og det er en grunn til at jeg blokker
sjekket nummeret mitt på alle steder på nettet. Det begynte egentlig med det at, eller det var sånn hele tiden at jeg har vært redd for å ta telefonen, jeg ikke vet hvem det er. Og så begynte jeg å bli flink, og så begynte også YouTube å gå oppover, og da fikk jeg telefoner hver eneste dag. Det her er ikke sånn, oh my god, I'm so popular, I'm a YouTuber, like everybody's texting me, everybody's calling me, like oh my gosh, I'm just... Kim Kardashian. Nei. Jeg vet ikke om det var samme nummer som ringte meg hver dag, eller om det var forskjellig. Det var nok forskjellig, fordi... Og da begynte med at folk ringte, og akkurat i det jeg hadde fysisk og psykisk blitt flinkere på å ta telefonen, så ødelegger det alt, og så nå tør jeg ikke ta telefonen igjen. Altså, dere vet selv, dere skal ikke ringe folks private nummer. Det er frekt. Precis. Jeg suger til å ta ut oppvaskemaskinen. Hilsen mamma. Mamma, noe jeg er veldig sånn dårlig på igjen, er å gå ut i folkemengder alene. Jeg tør ikke å gå alene i gangene på skolen en gang, eller gå på do alene. Jeg vet ikke hvorfor, jeg vet ikke om jeg er redd for at folk skal snakke med meg, eller om jeg bare er redd for å se teit ut. Jeg er jo ikke redd for at folk skal prate med meg, herregud. Nei, men jeg er bare veldig glad i å ha med venninne mine, eller sånt rundt omkring, fordi jeg er med... Jeg er så sykt dårlig på å like bilder på Instagram. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg er den spøkelsesfølgeren somtid, som regel, egentlig. Jeg pleier å like bildene til venninne mine som regel, men for eksempel Tora legger ut bilder hele tiden, og jeg er så dårlig på å like alt at jeg glemmer jo det. Jeg bare er opptatt av å se hva hun skriver og legger ut, ikke sant? Akkurat som alle andre, jeg er så dårlig på å like bilder, så hvis jeg liker bildene dine, så er du antageligvis veldig godt likt av meg. Eller så bare var det tilfeldig. En annen ting som jeg er veldig dårlig på er å spise opp en hel banan, et helt eple, sånne ting. Spise opp noe helt, det er helt forferdelig. Jeg gjør ikke det. Det var egentlig det, vet du. Nå så tenkte jeg å... Nei. Ja. Jeg er så jævlig revva. Hvorfor skal du være så menneskelig? Uti. Uru. Resten. Hva heter den her da? Jeg sletter den igjen. Ja! Ja. Og venner, familie, bestemor, bestefar, lillebror og storsøster. Dette her var videoen min. Jeg håper at dere fant den her litt interessant og litt morsom. Og så håper jeg dere lærte noe nytt av meg. For dette er med en open book. I tell everything. Jeg håper at dere likte videoen i hvert fall, og hvis dere gjorde det, så gjerne gi dem thumbs up. I'm trying to be funny, but I know I'm not. Stop talking English. I hate when people talk English. Kødda. Så jeg håper dere likte videoen, og så snakker vi. Ha det! Brofist? Nei.